Hei, denne gangen vil jeg snakke litt om indre fred og ytre fred. I årtusener har vi mennesker brukt ekstremt mye energi på kamp og stridigheter. Det er som om det ligger i våre gener å alltid være beredt til kamp. På alle nivåer. Vi kjemper mellom det gode og det onde. Vi kjemper for det vi mener er rett, og mot det vi mener er galt. Vi velger side og tar parti i alle slags drama og konflikter, både inni oss selv og utenfor oss selv. Vårt ego har mange behov. Behovet for å hevde seg, behovet for å dominere, behovet for å mobbe andre, og så videre. Og på det mest ekstreme nivået, behovet for å ta andres liv. Før vi kom inn i denne fysiske dimensjonen, så sa vi ja til å erfare denne dimensjonens ekstreme polariteter. Vi ble født inn i denne fysiske verden som upolerte edelstener. Og vi sa ja til å bli kastet inn i denne verdens trommel, for å bli slipt og polert. Og all denne polariseringen som vi opplever i denne fortumlede verden, starter alltid i oss selv, når vi begynner å innta forskjellige roller. Noen ganger tar vi rollen som kriger eller helt. Noen ganger erobrer vi andre mennesker eller landområder, og andre ganger blir vi selv erobret. Vi engasjerer oss uavbrutt i denne polariseringen. Enten marsjerer vi til kamp og strid, eller så danser vi for fellesskap og glede. Noen ganger griper vi til våpen, og andre ganger legger vi ned våre våpen. Disse polariserende rollene har vi hatt i utallige liv, om og om igjen. Og mange av oss begynner nå å se og forstå dette spillet, og at nok er nok. Dette spillet er i ferd med å gå tom for nye varianter. Det er i ferd med å utspille seg selv. Det er et flere tusen år gammelt spill som er i ferd med å gå ut på dato. For vi kjenner at dette spillet bare tapper oss for krefter. Dette spillet gjør oss trette. Og vi forstår at vi aldri vil komme nærmere en løsning på fred i verden hvis vi fortsetter å engasjere oss i dette spillets regler. Historien gjentar seg bare om og om igjen. Vi er inne i en evig loop der alt gjentar seg. Der vi bare sporadisk er i stand til å føle lettelse og befrielse. Og de gangene vi oppnår en seier i livet, så er det ofte på bekostning av andre. Alle disse kampene har sin begynnelse og slutt inni oss selv. Det er inni oss selv vi produserer våre ideer om det som er rett og det som er galt. Det er inni oss selv vi skaper våre helter, våre konger og dronninger, våre bødler, våre beskyttere, våre voktere, osv. Og det er inni oss selv de største slagene foregår. Og vi tenker sjeldent på våpenhvile mellom disse indre konfliktene i oss selv. Og det blir vanskelig å komme til indre våpenhvile og oppnå indre fred og harmoni. Alle disse indre kampene utspiller seg som oftest helt ubevisst. Og de våpen vi bruker i denne indre krigføringen er fordømmelse og kritikk av både oss selv og av andre. Mange er fastlåste i tanker som sier at de er ofre for omstendighetene.
Andre blir sittende fast i tidligere traumer og relasjoner. Og noen tyr til alkohol eller andre bedøvende stimuli som midlertidig kan fri dem fra disse indre konfliktene. Det mest ødeleggende våpenet vi bruker mot oss selv og andre er å blokkere for kjærlighet og medfølelse. Fordi kjærlighet og medfølelse er det eneste middelet som kan løse våre konflikter, både inni oss selv og utenfor oss selv. Når du begynner å arbeide med indre healing, så kan du føle disse forskjellige aspektene ved deg selv, disse fragmenterte delene i deg selv som lager indre uro, og hvorfor de ble dannet. At de ble dannet gjennom de energiene du produserte i kampene du opplevde, i din fortid, i din barndom, i din kultur, og ikke minst i de konfliktene du har dratt med deg gjennom din sjelsarv og dine gener. Gjennom indre healingarbeid kan du finne ut hvorfor kampene startet, og hvordan de nå manifesterer seg og påvirker ditt liv. Hvis du har jobbet en del med indre healing, så kan det være at du har fått løst opp i mange av dine indre konflikter. Men det kan noen ganger være vanskelig å gjøre dette helt alene, fordi disse gamle energiene har en tendens til å ville ha et ord med i laget i healingprosessen, og gjør det således vanskelig for deg å se dine indre konflikter fra et objektivt ståsted. Det beste er derfor å ha en forståelsesfull terapeut eller venn som vi tør åpne oss for når vi avkledd og naken våger oss inn på våre indre slagmarker. Det er en meget sårbar tilstand å være i når vi skal begynne å avvæpne de delene av oss selv som tidligere har voktet og beskyttet oss. Nøkkelen til suksess er å alltid velge kjærlighet over frykt. I alle situasjoner og i alle øyeblikk. Husk at det eneste stedet vi faktisk kan overvinne vårt turbulente og polariserende ego er inni oss selv. Og det er kun gjennom vår indre styrke at vi kan skape fred. Og det begynner med indre fred. En fred som nøytraliserer våre indre konflikter. En indre fred som i neste omgang vil skape fred med verden rundt oss. Og jo flere som klarer det, desto større blir muligheten for å oppnå fred på denne vakre jorden, som nå er i ferd med å bli ødelagt, grunnet alle våre indre konflikter som produseres av vårt ego, og som hindrer oss i å føle empati og medfølelse, både for oss selv og for andre, og for alt annet liv som eksisterer på denne jorden. Takk.